Jeg tok sertifikat i 44, men da hadde jeg vært med Olaf og kjørt delvis siden 42. Han ble syk da. Og i 44, jeg husker 18. april i 44, da kjørte jeg opp til sertifikat med Knutsen. Og da først kunne jeg kjøre alene, men før den tid hendte ikke at Olaf slepte meg med bil av saken. Han satt ved siden av meg. Og jeg glemmer aldri hva han sa da jeg hadde fått med sertifikat. Så lenge så bilen er herre over deg, så gir det tid da. Men når du er herre over bilen, da kan du begynne å kjøre. Og jeg tror det er et fåtall som tar sertifikat som vet noe sånt. De tror at de er fullbefarne når de får seg sertifikat, men de har lang læretid før de lærer skikkelig å kjøre. Dette er svart år, eller det er det beste. Da er det litt bedre gassel på vanlig årved. En kan selvfølgelig bruke all slags lauved, men åren er best, for det blir minst sota. Under krigen da, var det høgde dere sjøl, eller? Det var litt vanskelig å få svart år, men det hendte seg at vi fikk tak i, og det var det beste. Ellers så gikk det på vanlig årved. Jeg vet ikke hvor mange mål med årved vi brukte under krigen, men det ble mange for... Jeg mener det han Olaf sette på generator straks over nyår i 42. Så kjører vi årved helt... Ja... Skatter det var høsten 45. Han demonterte og begynte å kjøre på bensin igjen. Jeg skal ikke sikkert si. Som du ser, så er disse her lukene stemplet med Imbert. Og det er altså han som fant opp generatoren nede i Tyskland. Han heter Georg Imbert. Og han var det som fant opp denne typen generator. Det var nå før krigen. For det var flere tyskere som kom her til lands under krigen. De hadde ikke kjørt på bensin før de kom her. De hadde kjørt bare på vedgass. Så, men det er det som er galt med dette her generatorstyret. Denne syra som er i gassen, det ruster så veldig. Så en vakker dag så er dette her opprustet, så det er ikke noe verst. Vattnet det samler seg i disse to tankene, særlig i gråfilter som ligger fram under støttfangen. Der, også den tanken som ligger på andre siden av finfilteret, da blir litt da. Men det er da framme, det er det meste. Dette her er gråfilteret, det er så gassen først kommer inn fra generatoren. Der er to plater inni, slik at sotet skal legge seg på. Og så når det er ferdig der, da går det gjennom disse rillene her og kjøler ned gasset. Så går det i dette røret der, og bak på tanken, bak under karmen i en runde, så er finfilteret, den er full av dreiespon. Og legger igjen mest mulig sot, før gassen kommer inn på motoren. For da vet det mye sot i dette, så det er forurensning på sylinderne. For jeg vet at det var ofte under krigen, da beket det så til at de måtte skru sønder motoren for å få det rent igjen. Nå skal vi ta kleiven i flotten, så stort som det skal være. Det må kleive det hvert stykke. Og så har vi lukket sekk. Jeg pleier aldri fylle på ved før jeg har fyrt nå. For det at den veden som er i generatoren, den er torr og god, og da får jeg god gass til å starte på.
For det viser at hvis jeg fyller på ved generatoren før jeg fyrer, så går det lenger før jeg får brennbare gasser når jeg klarer å starte. Sånn. Så går vi ned og graver ut sotet, og så skal vi fylle på kull igjen. Så skal vi grave ut sotet her. Nå skal vi grave ut aska. Jo, det er ikke det mer. Og så åpner vi her, og jeg vinner det på kål. Så får vi fylle på hisida. Dette her vil vi fyre med så vi får varme i knøtten, treknøtten. Skal se nå, en liten stund skal vi bruke varme og fyre på dem. Nå starter jeg på bensin og lar den gå på bensin. Når denne vifta går, så drar jeg inn varme i kåla eller i knøtten for å spare batteri. Så holder batteriet ved like, for at det er en liten elektrisk motor som drevet av batteriet, det som driver vifta. Og den må gå i kvarter til 20 minutter før det starter klar. Gløde i kåla. Og denne klaffen som jeg holder strengen i, han arbeider att og fram, drar inn luft. Dette røret da som kommer ut til stegbrettet, det er derfor gassen kommer ut nå mens jeg holder på fyre. Så nå kommer gassen ut i stedet for at han kommer inn på motoren. Så når gifta har fått det kvarter 20 minutter, da regner jeg med at da brenner ingen gassen og da er han startklar.
der sveiva seg åpner for lufteførselen inn på forgasseren med gass. For du må ha ca. 2,5 til 3 omdreininger på denne her, da den går best på gass. Så denne her har ikke noe med bensin å gjøre når du kjører på bensin. Dette her håndgasset på gass. Og dette har luft. Men denne her bruker på luftlinje å blande luft og gass inn på forgasset. Da åpner vi denne der, så gassen slipper ut at det prøver rør. GMC med 4 girkasse pluss revers. Og hestekreften skal være 94, men når du kjører på vedgass så får ikke du mer enn 60-70% av de hestekreftene. For det så mye svakere hestekrefter når du kjører på gass. For jeg vet det, under krigen, den Chevroleten som broderen hadde, da var 84 hester. Og når du da kjører på vedgass så regner vi med ca. 60 hester. Slik at når vi kjører varer fra Faleide og i Håndalen, som regel var noe mye av i de dager, så gikk det en halv time fra kaien ned på Faleide og opp til Ångeseter, 3 kilometer. For da var det på krabbegir med fullt lass. Han var avertert, jeg lurer på om ikke det var i Amcar. Han var avertert. Og så ringte jeg og snakket med dem. Og skulle få lov å komme ned en lørdag. Og da var vi ned, jeg og han Olaf fra Norvald Sandal og så på henne. Og bau på henne. Og blant annet så var det en fra Eidsvoll, han ringte 3 ganger meg var der og ville kjøpe noe. Men de ville ikke avgjøre noen handel den dagen. Og først onsdagen i veka, da ringte jeg og ville ikke vente lenger. Og da drog han liksom på det, og vi har hatt rådslagningsmøte i familien, hvem som skulle få noe. Så ble det stilt. Men vi har funnet ut at det er du som skal ha noe, for du hadde vett på det, og du steller noe. Da var jeg glad. Ja. Og da jeg var nede og hentet noe, da stod det bensinforgasseren på. Og jeg fylte opp tanken med bensin fra Skreia, og kjørte opp til Lillehammer, og så fylte jeg igjen, og da fant jeg ut at jeg hadde brukt 1,5 liter bensin på mila. Og så fortsatte vi, og kom nesten opp til Vågamo. Det var en stor rasteplass. Der kjørte jeg til sides, skiftet forgasser, sette på knottforgasseren, og fyrte den opp. Og resten kjørte på knott til Stryn. Og da var det 42 år siden jeg hadde kjørt med vedgass. Men merkelig nok så fikk jeg det til. Og jeg vet at det var en sunnfjording, en langtransport som kom og stogga. Han hadde aldri sett eller hatt fjete noe slikt. Og så han studerte dette der. Og når jeg da fikk startvogna, så kjørte han at i meg forbi Vågamo. Da først kjørte han forbi. Og jeg har treft meg en par ganger siden. Så han var litt imponert over det. Nei, det er ikke mye røyk her ennå. Så han hadde restaurert den. Han fant den i små båler ned med vaselin og spirovogger. Og bygde den opp igjen. Og blant annet så fikk han tak i nyoverhala motor på hæren der nede.
Jeg skulle ønske å få tak i en ny generator når denne her er opprustet. Hvor det kan gå for at jeg får overhalende, det vet jeg ikke.